I dette tipset skal du få se hvordan du kan åpne Outlook-kalenderen i et eget vindu. Da kan du nemlig jobbe med e-post og kalender samtidig, så slipper du å bytte mellom visningene i Outlook. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du åpner kalender, e-post, kontakter eller oppgavevisning i et eget vindu på skjermen din. Ja, du kan plassere de forskjellige visningene ved siden av hverandre. For eksempel kan du ha e-post på den ene skjermen og kalender på den andre skjermen. Eller du kan ha innboksen din ved siden av kalendervisningen. Slik som dette, så slipper du å bytte mellom dem i Outlook. En mer effektiv måte å jobbe på for deg. Som alltid er det enkelt å få til selv. Det tar bare ett klikk. Bare se her. Du kan starte med å åpne opp Outlook slik som dette. Dersom du synes at Outlook ser litt rar ut i forhold til den du har, er det fordi jeg har den nyeste versjonen av Outlook. Ønsker du å prøve den du også, er det bare å huke av for denne innstillingen, nye Outlook. Da kan du prøve ut den nye versjonen av Outlook og kjapt gå tilbake igjen dersom du angrer deg. Men før vi setter i gang med kalenderen, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Du kan begynne med å finne kalenderikonet her oppe til høyre på hurtigmenyen med apper i Outlook. Høyreklikk på ikonet slik som dette, deretter velger du åpne i nytt vindu. Ja, så er du klar. Verre var det ikke. Som du kan se nå har du både e-post og kalendervisning i Outlook oppe på hver sine vinduer på skjermen din. Nå kan du bruke Snap-in-funksjonen i Windows til å plassere kalendervinduet automatisk ved siden av innboksen. Ta tak i kalendervinduet og før det opp mot Snap-in-menyen som skal dukke opp øverst på skjermen. Her kan du velge en av de forhåndsdefinerte vindusoppsettene. Jeg velger denne som plasserer kalenderen ved siden av e-posten. Tøft, ikke sant? Har du 2 eller flere skjermer, så kan du plassere det ene vinduet på den ene skjermen og kalendervinduet på den andre skjermen. Ja, så kan du jobbe effektivt uten å måtte bytte mellom kalender og e-post. Husk at du kan gjøre det samme på de andre appene i Outlook. Så her kan du legge opp e-post, kalender, Copilot, kontakter, oppgaver som egne vinduer som du kan plassere der du vil på skjermen din. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.